som mange av dere kjenner til, så driver vi jo altså og skriver stortingsmelding. I dag har vi vært på Hvalstad, mottak for enslige mindreårige asylsøkere, og hatt det andre temamøtet som forberedelse til den stortingsmeldingen regjeringen skal komme om barn på flukt. Og vi har diskutert hva slags tiltak vi skal sette inn når barn forsvinner fra mottak. Noen forsvinner fordi at man utsettes for menneskehandel, andre vet vi ikke hva forsvinner til. Og det er svært kompliserte saker, men tiltakene er vurdert i dag. Organisasjonene som er opptatt av dette og fagfelt som jobber på dette området i daglig får jo da en mulighet til å komme med direkte innspill. Både situasjonsbeskrivelser av hvordan situasjonen er i dag, hva man tenker det er behov for. At man kan komme med mange viktige innspill da, som man kan ta med seg videre i arbeidet med stortingsmeldingen. Det er det andre møtet, og vi opplever jo allerede at vi får en god beskrivelse fra folk som nettopp jobber med barn. Organisasjoner og også profesjonelle aktører. Vi får godt faktagrunnlag for å skrive meldingen, men det vi er veldig opptatt av er jo å få forslag til tiltak. Vi har jo flere forskjellige tiltak vi mener bør gjennomføres for at vi skal stoppe forsvinningen fra mottak. Men det viktigste er kanskje omsorgsoverføring for enslige mindreårige asylsøkere over 15 år til barnevernet. Ja, jeg har jo hele tiden syntes at debatten rundt flyktningers situasjon i Norge har vært for svart-hvitt. At vi bare diskuterer hvor mange som kommer og hvordan vi skal få ned antallet. Denne debatten må handle om noe mer. Og det er derfor vi har åpnet bloggen Barn på flukt, hvor også mennesker kan skrive inn. For å være med på å bidra til en debatt hvor man ikke bare diskuterer antallet som kommer til Norge, men hvor vi også diskuterer hvordan folk skal ha det, og hvordan folks situasjon kan bli bedre, og hvordan særlig da barn kan gå gjennom hele systemet av saksbehandling og bosetting osv. på en bedre måte enn det de gjør i dag.